Den boka som redda meg fra ensomhet da jeg trengte det som aller, aller mest. Harry Potter and the Goblet of Fire i den fantastiske serien om Harry Potter. 2001-2002, da var jeg utvekslingsstudent i Ecuador. Kjøpte denne boka på engelsk. English. Fordi at jeg har små brødre, og de leste den på norsk. Og de var jo barn. Og jeg var en ungdom på 16 år. For meg er originalspråket det beste. Utover at det var en god bok, så fikk det en veldig spesiell betydning i mitt liv. Den representerte trygghet som jeg trengte. Akkurat da absolutt alt var nytt, ble denne boka som en slags livbøye for meg. Første gangen jeg leste den, så jeg sparte på den. For når den begynte å nærme seg slutten, så ble jeg redd for hva som skulle skje når den var ferdig, for da hadde jeg det ikke mer. I løpet av året så leste jeg den, i hvert fall en gang til. Her har jeg søla noe i boka, jeg vet ikke hva det er. Sikkert sjokolade. Den er veldig god. Den er god. Ja, den er god.